I løpet av 10 programmer skal du få bli med TV3s TV-team på en reise i et ofte ulendt og spennende terreng. Den på toppen. Okay. Smull igjen døra. Nei. Er vi klare? Vi setter kursen mot Tikal, en av Maya-historiens mest berømte byggekompleks. Tikal ligger en times kjøring fra Flores, og denne strekningen er den eneste asfalterte veien i hele regionen. På veien til Tikal stoppet vi for å hilse på folket. Langs veien prøvde vi også å få kjøpe en gitar. Morten ville nemlig ha med seg en gitar, ettersom han til tider liker å synge og spille. Mister du kameraet ditt? Ja, jeg kan godt spille litt mer med det. Ja, bare et litt bra. Det er ikke så godt å vite om de har stemt den sånn, eller om den bare er langt ut og kjører, ikke sant? Late in you, late in me. Darker than it has to be. Tell me just another lie. Now we're woven under eyes. Tell me that there is no other. I am a child. Be my mother. På den kverna. Tikal er et utrolig byggekompleks fra Maya-sivilisasjonens tid, som har sin opprinnelse mer enn 3000 år tilbake, men hadde sin storhetstid i perioden fra år 550 til år 950. Dette har jeg drømt om. Jeg har jo, ja, siden jeg var guttunge. Jeg har jo fått det med meg noen ganger, men det er alt for lite. Tikal består av et 80 kvadratkilometer stort område med flere templer, palasser og pyramider. Alt knyttet sammen med torg, veier og stier. Den er allerede flere år gammel, den altså. Området er i dag nasjonalpark og har mer å by på enn ruiner fra en utdødd sivilisasjon. Her finnes det også et fantastisk plante- og dyreliv. Ja, det er iallfall denne veien. Du ser det jo hvis du leter etter rotsystem, selvfølgelig. Men i toppen av trærne finner du jo de flotteste epifytene som regel. For de klatrer jo høyt opp, eller det vil si de setter seg høyt opp for luft og lys. Ikke minst lyset. Så her for eksempel har du en orkidé som er egentlig satt høyt oppe, men som nå må klare seg lenger nede. Den er slått av. Dette er... Her er det luftrøttene, ja. De kommer vi til å se masse av senere. Dette er en veldig vanlig type, men det er visse typer som jeg håper at vi kommer til å finne, som
Jeg skal hyle ut hvis jeg ser dem. Det hevdes at i Tikhals storhetstid bodde over 50 000 maya-indianere her. Det var ikke så lett å oppdage ruiner her. Landskapet er i utgangspunktet kupert. Trær og annen vegetasjon dekket mer eller mindre alle byggverkene. Historien beskriver første kontakt mellom maya-indianere og europeere i 1502. Og misjonærer og offisielle tjenestemenn fra kolonimaktene på 1500-tallet beskrev underlige steinkonstruksjoner midt i mørkeste jungelen. Disse fortellingene ble ikke tatt alvorlig, og det var ingen spesiell interesse for å utforske disse på den tiden. Du går rett opp og gjennom. Du går gjennom tunnelen. Du går gjennom her? Ja. Yeah, you can walk through the tunnel if you want. Like actually that was the beginning of some training in Mayan times. It was like going inside of a monster. Heaven's not for saints. You only had one cup. Now you fill it up. Let it go, babe. Just let it go. It's a dim-lit path ahead. The road is wide, but your eyes are red. Babe, let it go, babe. Just let it go. This is called the Pyramid of the Sun by experts like Christopher Johns, for example, because you can be at the top the 21 of March or the 21 of September, and you're going to see this structure in front of us and someone's behind this high pyramid completely in line. Det var litt tøft der oppe, altså. Great view up there. It's a great view, and actually several substructures were found underneath, and one of them, after using radiocarbon-14, was dated 700 BC. So actually underneath would be the first structure being built by the Mayas in Tikal. Going back as far as 700 BC. Going back to 700 BC, and actually it's very interesting in a way the coincidence with the Mormon book, because the Mormon book talks about around 700 BC two tribes coming from the other side of the ocean to this area. But they build new structures every, what do you say, Every 52 years they will build in structures over structures. You will like starting over again. It's a cycle that comes from the combination of the two first calendars, and it was like in a way starting over again, building new structures on the top of the old ones. Destroying the old ones often. Not usually. Sometimes usually using the old material, but usually using new material for the new structure. Cover it, yeah. Mhm.
De hadde ikke sånne parker, har de? Nei, når du ser utover de dynene her nærmest, altså, med jungel, så er det jo det er ikke rart at man ikke oppdager det, for å si det sånn. Nå er det jo rene parken her nede. Dette må jo koste ganske mye arbeid å holde. Det så bare ut som en haug, ikke sant? Ja, de har jo avdekket Det ruinene nå. var Men fullt, helt djungel överallt på alla tempel runt omkring. Det er klart at folk som ikke kom hit, se på de årsidene der borte. ja, hvor er den ruinen? Altså, Ja, riktig. han fortalte jo at Det ligger alltså Där. en ruin under den här vegetationen här. Hun snakker om at det er Som de de inte ens største har templene. börjat som på de- det er et av de største templene och restaurera. under der. Og sånn, har du sett? And here, most of everything was done in order to keep the balance or look for the balance or find the balance between negative and positive energy. Finding a way to recipe to cook. Ja, det er nydelig. Ja, nydelig som for deg. Se her også. Yes. Ser du det? Det ser nesten ut som sommer på lampa. Dette her, nå må jeg få ta den ut. Skal vi se. Jeg skal hente den fram bare. Dette er jo en død kvist. Ja. Men den er ikke mye død. Dette er en orkidé igjen. Denne her er ganske ung. Hvis du ser på baksiden her, så kan du gå rundt her, skal vi se. Det gjør ikke noe, den vokser videre. Men det er bare grenen som peker. Ta den litt da. På baksiden her, så ser du de bitte små bulbene her. Det er fra frø, det er blant de første bulbene. Da. Så blir neste litt større, og så en større. Så er den oppi den dimmen her nå. Så når denne blir en bulbe, dette er en ny plante da, så den har ikke blomstret ennå. Så blir det en ganske kraftig bulbe, så den er på vei opp og fram. Når den blir større, så blir den kjempesvær. Altså. Jeg kan vise oss. Ser den er mye større. Se på det der. Du får lov til å klatre opp. Second tallest temple. Før vi forlater Tikal, må vi ta turen opp på det høyeste overkommelige tempelet i Tikal, tempel 4. Dette er en ganske krevende klatring, og siste delen opp en stige av jern som senere tiders maya-indianere har montert på kunstverket for å gjøre det enklere for turister som oss å se på utsikten over dette herlige kongeriket. Just flat, but probably by the time Ganske høyt nå. inside of this comb, I was used to the astronomical observatory. Det man ikke tenkte på er at solen skinner høyt i 12 timer om dagen i disse trakter, og gjør denne stigen nesten umulig å klatre i på grunn av varmen. Det har kanskje vært like raskt å klatre uten det der tørke. Det går mye fortere, for da klarer du ikke å vente. Nei, det er så. Den er sinnssykt varm. Altså. I vårt neste program fortsetter vi reisen i Guatemala, og på landeveien skjer det litt av hvert. TV-teamet blir til et legeteam hos en fattig familie, hvor en liten jente har skadet seg alvorlig i ansiktet. Og i Poptun overnatter vi på en bondegård, hvor musikeren i teamet får kjøpt en ny gitar, som en hippie glemte igjen på gården i 1970. Og tonene fra denne gitaren strør vi over elven Rio Dolce, omgitt av vakre trær og orkideer. Dette
et gammelt orgel, altså. På 70-tallet var dette et meget populært hvilested for amerikanere av 68-generasjonen. Og en av disse la igjen en gitar som Morten nå har kapret. Ny har vel, det er lenge siden den har blitt kalt, tror jeg. Det er rottehull på siden her. Men, ja, er det en fremmed? Ja, han ser bunnen ut. Ja, de har pakket feil. Så er det sånn, det er så jævlig. Ja, men... Nei, skjønner det er feil. Ja, så er det feil med å fornye. På dette rommet bodde Michael Dewey. Mange vakre sommerfugler og andre små og underlige skapninger. Hva heter disse? Dette er helikonider, hvis ikke jeg husker helt feil. Det er jo så mange år siden. De er utrolig skjøre, altså, så du må jo behandle de veldig, veldig varsomt. Apropos. Så. Ja, men da må du slippe dem, liksom. Ja. Så her nå er så vidt jeg er borti den, altså. Hva heter den? En helikonide. Sånn. Ha det. Han er ganske hissig, altså. Han har et bra bitt her. Du ser de kjevene her. Come on. Wow. I tilknytning til elven Rio Dolce finnes det noen meget vakre og idylliske kanaler. Her bruker man ganske enkelt ikke motorisert kjøretøy, men kanoer som er konstruert etter en urgammel tradisjon. Vegetasjonen er
Slavehandel var en næring på det amerikanske kontinentet. Verre nå det vi gjør. Da bør vi være forberedt med... Nei, det kan... Ja, men jeg er Ja, det er kult. Så... Jeg har bare kjørt den en gang før, og det er en del år siden, så jeg husker ikke at den helt, men det er veldig kult. Enten så har han blitt bedre, eller så har han bare blitt verre. Vår reise i Honduras skildres i dette og et program til. I dag skal vi besøke de legendariske Maya-ruinene i Copan. Og vi blir det første TV-teamet til å filme kopien av tempelet Rosalilla. Et av dem er ikke som å krysse Svinesundsbroa. Pass, papirer, penger og godprat er det som gjelder her. Og du kan være ganske sikker på at det til tider dukker opp nye gebyrer som skal betales. 20. We'll pay the for the cars. Yeah. You have Men det er kanskje mindre sikkert hvor pengene havner til slutt. Ja. Ja. Adresse civil. Merker med en gang at det blir varmere. Ja, det er no man's land det her. Ja, det er mye varmere med en gang vi gikk inn i Honduras, eller... For da har du sjekket det farvestoffet i disse drinkene her. Altså, jeg mener cola, ikke cola, men jeg har hatt med en sånn orange-greie. Det ser meg giftig. Det er ikke EU-standard, altså. Etter noen 100 meters gåtur i ingenmannsland, det skal omgås med respekt. Og det gjør de aller fleste av oss. Eller... Du, brøyta den? Morten, hva er det for noe der? Hei, hva er det for noe? Det var så løs. Nei, bare dro den av. Den får noen farver de har hatt å... templene til å dyrke sine seremonier, og som gravkammer for de som skulle vise større respekt enn andre. Funnene har gitt forskerne verdifull informasjon. Ja. Sær som vanlig. Langt inne i nasjonalparken trasker Morten på jakt etter sommerfugler og sjelden orkidé. Og i dette området ble det fullt klaff etter hvert. Sommerfugljakt krever tålmodighet og varsomhet. Ja, nå går vi forsiktig. Det som man ser det. Her ser du øynene på den som lukter. Som skremmer eventuelle, hva skal vi si for noe, folk som vil spise den opp. Pico Bonito nasjonalpark har et frodig dyre- og planteliv. Gjennom parken renner 3 elver, og de har sitt utspring i over 2000 meters høyde. Og på veien til havet dannes en mengde små og store fossefall. I skogen ved dette fossefallet kan det ved ideelle forhold vokse en meget sjelden orkidé, som denne særingen var veldig glad for å finne.
Hvis ikke jeg tar feil, så dette Stanopea. Det en meget spesiell orkidé. Her ser du frøkapslene. Dette har store blomster som kommer ut under, som henger ned. Veldig interessante blomster. Litt frukta her, bestøvet her. Så har du frøkapselen som svever ut her med millioner av små frøer. Vi fikk tillatelse hos myndighetene til å ta med oss denne sjeldne orkideen til Norge. Den skal plantes i Botanisk hage på Tøyen i Oslo. Vår halvtime er oppbrukt, og vi må si takk for denne gangen. Med en halvferdig versjon av en ny låt som Morten har skrevet, etter tekst fra Ole Sverre Olsen. Og vi skal videre i Honduras i neste program. Da mot den karibiske kyst. Vi besøker nasjonalparken Janet Caguas, og vi blir bedre kjent med Garifuna-folkets kultur i mat, sang og dans. Vi skal til øya Roatan, der vi dykker og snorkler blant delfiner i et av verdens vakreste korallrev. På gjensyn om en uke. Og dette avsnittet kan du se om igjen på fredag klokken 22.15. Og for øvrig skal vi fortsette reisen om en uke, også da klokken 20.55. Kjør på, keep going, fast. Ok, stopp. Hei! Kom så. Den er jo veldig sliten, den har flydd lenge. Du ser det også på det blå, som er slått veldig mye av. Altså, de er jo intense i farvene når de... Altså, vi er jo basert nå i Trujillo, som sies å være første stedene Columbus satte fot in the South Americas, eller Mellom-Amerika. Fra Spania? Fra Spania, ja. Før det så var han bare innom forskjellige øyer. Og her er også det første stedet på amerikansk fastmark, da, hvor den første messe ble holdt. Det er ved foten her nede. Vi klatrer nå opp på en høyde som ligger 1200 meter over havet. Og selv om regnskogene, såkalte skyskogene, altså cloud forest, vanligvis må du opp i 1800 meters høyde for å komme inn i de feltene der, men helt ved sjøen så begynner det å ta form allerede på toppen her. Så da skal vi ta en titt på det. Det er spennende. Annen vegetasjon. Og her finnes veldig mye ville katter. Her oppe på denne toppen, denne fjelltoppen her, har de sett alle de 5 store kattene, som puma og jaguar, ocelot og... Men de ser de ofte, sier de. En del av det er nok skryt, for det er jo ikke noe som er tøffere enn å ha sett en sånn. Men de gjør ikke noe med litt skrønerhistorie, heller. Vi klatrer da, videre. Se på den der oppe. Ja. Dette er ikke Skaugumsåsen. Nei. Den er jo fin, den. Dette er noe som heter, hva heter det? Cloud Forest, er ikke det? Jo, nå er vi oppe i, vi er 1200 meter over havet her. Vanligvis må du oppe i rundt 1800 for å nå i toppen av en del av trærne. Ja. For det raser rett ned her, altså. Så disse plantene her, han der trodde at den vokste høyt oppe. Og det gjør den for så vidt. Ja. Du ser jo denne her, det er en helt annen type enn det vi har sett tidligere. Og det er på grunn av vekstvilkårene her inne. Den har mye bløtere blader.
mer sånn skjøre blader. Så er blomsterstilken, som nå er blomstret, da, det er 2 stykker av de. Fra den gamle bulben her, fra fjorårets bulbe. For å kunne ta bilder fra luften. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Roatan er vår siste stopp på rundreise i Honduras. Og den siste dagen feiret fotograf Bjørn sin 30-årsdag. Med hjemmelaget kake, sang, spill og dans. Most of the time I'm okay, though I know I may need you someday. It is long since you heard from me. Lord, it is Med solnedgangen på Roatan takker vi for oss for denne gangen. Vi gjør et langt hopp til vårt neste program, hvor vi begynner vår reise i Zimbabwe i Afrika. Og der opplever vi naturen bokstavelig talt på nært hold. most of the time I'm doing okay, though I know I'm Så på gjensyn blant løver og elefanter i Afrika om en uke. Hvor er bagasjen din, da? Kan ikke du være noen tur i... Hvor er bagasjen din? Inkastien tar oss over 3 høye pass, og det høyeste er på 4200 meter. When you start the trail in an area which is the dry side of the mountains. So all the vegetation will correspond to the dry side of the mountain. You'll have bromeliads, you have some kinds of epiphyt orchids, you will have a lot of puya and a lot of sisal growing all along there, and lots of different cacti. The most beautiful ones are those big spores that we saw that are called trichoceras. Den spennende og krevende gåturen har så vidt begynt når vi må avslutte for denne gangen. Vi fortsetter på vår vei mot inkanes hemmelige borg, Machu Picchu. Besøker Cusco og reiser videre mot Bolivia neste uke. På gjensyn om en uke. Her er Valabamba. Og herfra så er det rimelig bra stigning. Cirka 1000 høydemeter på 5 kilometer. Good morning. This section recommended is to everybody keep a regular speed, no going fast and no going so really slow. Because you have to think the people who has a fastest speed, they have to think there are people coming in at the last, very slow. And from the top after the lunch today, we're gonna go down to 3,500. From then we're going up again, right toward to the second pass, and we're gonna camp halfway going to the second pass located at 3,800 meters in the ruins called Runcurakai, next to the ruins Runcurakai. And people who doesn't really feel well, recommended to do in the next section, there are horses. That's possible to arrange it here. And people who is perhaps the packs that they carry is heavier, it's possible, to get, extra carriers that they can take from here, get to the top of the packs. So in either cases, horse or packs, for getting easier, you walk into that to get to the top, tell me, for coordinate that things.
Høyden ble veldig anstrengende for oss, og vi slet med å bære våre egne vannflasker. Vi kom ikke unna av å hyre inn en flokk lokale bærere, som har et helt annet forhold til denne høyden enn oss vikinger. Her er det første virkelig interessante funnet for meg. Dette er jo så flott, altså. Se på det her. Is Vetjen? Really? The Berlin is only no orange. Så dette er altså Bostovia Vetjen. Ja. Nå er det game over, altså. Sliten? Får for lite luft. Hei. Hei sann. Hvor har det vært? Hæ? Hvor har det vært? Tynt med luft. Men fine planter. Men jeg er glad jeg ikke har sett noe de siste kilometerne, altså. Jeg tror ikke jeg hadde orket å plukke inn. Og i nesten 4000 meters høyde slår vi leir for i dag. Det var kaldt og fuktig, men ikke for kaldt for en forestilling. Vår turgåer av mange nasjonaliteter satt og lyttet på Morten fremføre en låt av den så etter hvert berømte urgamle og småfalske gitaren. Filled it up, let it go, babe. Just let it go. Dim-lit path ahead. The road is wide, and your eyes are red. Let it go, babe. Just let it go. Det forventede uværet ble det ikke noe av, men det regnet bøtter hele natten, og alt ble gjennomvått. Ulf synes ikke det var nok morgendugg i gresset og la til noen liter. Men det spiller vel ingen rolle med litt til eller fra.